han Olav Kjøden, og Per var med. Olav fortalte, jeg måtte bare le. Har hørt på den historien, han går jo om og om igjen. Var forelsket i en jenta som han ikke vet hvem er. Var forelsket i en jenta for mange år tilbaks. Jeg har møtt den ned i Sauda på en utedams. Men hvordan skulle han finne henne, og hvordan skulle han kan? Han ikke husker hva hun heter, ikke husker hvem hun var. Dialekten var litt sørfra, men ikke helt bestemt. Han hadde vært på busstur i håp til kjørne hjem. Ikke lett å leite, noe er jo stort. Faren var vist til bonde, han mimret slik en lukt. Har hørt på den historien, han går jo om og om igjen. Blei forelsket i en jenta som han ikke vet hvem er. Blei forelsket i en jenta for mange år tilbaks. Jeg har møtt Nils Sauda på en utedans. Men hvordan skulle han finne henne, og hvordan skulle han kan? Han ikke husker hva hun heter, ikke husker hvem hun var. De møttes på IKEA, hans hjerte banket fort. Han så kjøndes ved han, men lest ikke det går. En liten gang med brille stod og peket på en seng. De skulle nok flytte sammen, og Olav var for sen. Har hørt på den historien, han går jo om og om igjen. Han var forelsket i en jenta som han ikke vet hvem er. Blei forelsket i en jenta for mange år tilbaks. Jeg har møtt henne i Sauda på en utedans. Men hvordan skulle han finne henne, og hvordan skulle han kan? Han ikke husker hva hun heter, ikke husker hvem hun var.